Hun har vært med Stjernekamp. Hun har hun er en av Norges mest selgende artister. Det er Celine Helgemo. Yes! Hei, hei Celine. Du har 170 i puls. Jeg så nervøs. Nei, det din ekte puls. Jeg vanligvis ikke så veldig nervøs av meg. Og så når jeg ble spurt om å være med på det her, så var jeg litt sånn, ja, ja, det jo artig. Og så tenkte jeg meg ikke om. Og så har jeg ikke tenkt over det før jeg gikk på vei ned hit. Og så sånn, vent, hva det egentlig jeg skal være med på? I hvert fall 90% av de som ikke kjenner deg igjen nå, har sett deg og vet egentlig hvem du er. Ja, jeg synes jo det var veldig røyst da, å si en av de mest selgende artisterne. Det var jo bare 15 år siden, men takk. Fordi jeg sang Bestevenner i MGP Junior. Som nå, den måneden her, er liksom 15 år siden. Hvis du skal rangere deg selv fra A til D kjendis, hvor vil du plassere deg selv, og hvorfor? Jeg bruker å si dobbelt V. Så, det er langt nede. Det er langt nede, ja. Ja, så da blir det vel kanskje det da. Folk er alltid sånn der, hvor har jeg sett ansiktet ditt før? Men så vet de ikke helt, og så hvis jeg sier hvem jeg er, så er det som regel, åja, stemmer. Ok, kanskje en C da, fordi av og til så glimter de til liksom, og bare sånn, er det ikke du som sang gjerne sånn i køen på utested og sånn? Ja, ikke sant? Du har valgt å ikke lenger beholde den rosa stripen du hadde i håret. Ja. Er det et bevisst valg? Det faktisk, jeg tenkte at merkevaren min trengte noe litt fresher, så jeg tror jeg skal sikkert gå for blått eller noe sånt etter hvert da. Eneste gaming-historie jeg har er vel den klassiske Sims-greia. Du har aldri spilt Stalljenta? Jo, selvfølgelig. Selvfølgelig! Martine har funnet en ny bestevenn henne. Yes, ja. Da kan du skrive en ny sang om meg, takk. Ja, fordi jeg har liksom sett når folk gjør det, så er det sånn. Ja. Så ser de liksom veldig kul ut. De går bare en veldig, veldig rask tur. Lykke til, Celine, med oppvarmingslåta. Dette er veldig bra. Ja, utrolig bra. Til oppvarmingslåt å være, så er dette den høyeste scoren vi har sett på en oppvarmingslåt i dag. Du kommer jo fra Trøndelag, gjør du ikke det? Ja. Jeg har lært av en venn av meg hvordan man kan låte mest mulig trøndersk. Ok. Han har en setning som kommer fra Nattpatruljen, tror jeg. Hva du tenker om muligheten til å beholde førerkortet, egentlig? Unnskyld meg, hva sa du? Hva du tenker om muligheten til å beholde førerkortet, egentlig? Er ikke det ganske trøndersk? Ja, du får en 6 av 10. Ja. Det er veldig bra. Ikke vær. Og gjennomsnittlig bra. Faller ut, men redder seg raskt inn igjen. God avslutning. Dette er jo en typisk fjerdeplass score. Og det ble totalt 5 ekstra poeng. Tredjeplass. Ja, men da. Ai, ja. Ai, ai. Det var eneste premien sånn ekstra var liksom for fjerdeplassen. Og tiende. Og men da går jeg for tiendeplassen i dag. Du går for en tiendeplass, ja. Takk for meg. Tusen takk. Takk for deg.